Jeg heter Helene Sen, jeg 22 år gammel, og jeg har vært sommerstudent på USV Sounder-prosjektet I Kongsberg Maritim I Horten. Så målet vårt å bruke den autonome farkosten Sounderen til Kongsberg Maritim, sammen med en avansert multibeam Echo Sounder. Den skal da kunne lokalisere teiner på havbunnen. Fra start til slutt så handler det om at vi tegner opp et søkeområde I et kart. Derfra vil vi kunne kjøre en survey path, der vi vil prøve å kunne detektere tegnene på havbunnen. Disse tegnene vil da dukke opp I selve kartet, der vi da kunne se bilder fra havbunnen og eventuelt punktskyer da. Når den ferdig med survey pathen, vil da koordinatene til de detekterte tegnene bli sendt tilbake til båten. Båten vil da kunne kjøre tilbake for å utføre en videre inspeksjon, og da kan vi også sende ut en drone med kamera for å kunne få bilder av selve tegnen. Når videre inspeksjon ferdig, så kan vi for eksempel sende ned en undervannsdrone som kan plukke dem opp. Det veldig spennende å se disse studentene har løst denne oppgaven, og det å ta I bruk ny teknologi viktig for oss, både med å effektivisere det arbeidet vi gjør, men også være mer presise på den informasjonen som vi samler inn. Med denne teknologien, hvor vi kan ha en farkost som går av seg selv, og detekterer interessante punkter underveis, som vi kan da gå tilbake til, det vil gjøre dette arbeidet mye mer effektivt, og også mer målrettet. Sånn at det å rydde opp I tapte fiskeredskaper veldig viktig, både med tanke på naturmiljø, bevare ressurser, men også selvfølgelig velferden til de dyrene som lever I havet. Det har vært et bredt spekter av kunnskap I gruppa. Selv om vi har vært ganske få, så har det gjort at hver og en kan bidra med sitt preg til prosjektet. Jeg har hatt det utrolig kjekt, og det å ha fått vært med sammen med disse fem utrolig flinke og gøyale folka, og det å bare få så mye erfaring samtidig som man har det gøy, det jo den ultimate sommerjobben man kan få.